nykommer og Gramo-stipendet går til Monica Heldal, Boy from the North. Fra hun fikk sin første gitar som 12-åring, har Monica Heldal utviklet seg til å bli en fremragende gitarist, låtskriver og artist. Med debutalbumet Boy from the North vinner hun både sin første Spellemannpris og Gramo-stipendet på 250 000 kroner. Dette her er helt utrolig stort for meg, å få denne fine prisen blant så mange flinke og fine andre nominerte også. Ja, jeg ble litt satt ut nå. Jeg må få igjen pusten litt. Jeg har mange jeg har lyst til å takke, selvfølgelig, som alltid hjelper meg og som jeg jobber godt sammen med. Jeg vil selvfølgelig takke min kjære manager og gode venn Pelle Neråsen. Yay, sitter her oppe. Han jobber så hardt, og jeg er så glad for at jeg får lov til å jobbe sammen med han. Jeg vil takke de fantastisk flinke musikerne som jeg får spille med, og som jeg har laget platen i lag med. Øyvind Blomstrøm, Cato Thomassen og Børge Fjordheim. Ja. Ja. Jeg må også takke Erik Solid og Danny Thompson, som også spilte så fantastisk fint på platen. Jeg vil gjerne takke produsent Chris Bond og Timmy Iris, som vi jobbet sammen med i England. Selvfølgelig Terje Pedersen og Mona Olsen på Warner Music Norge og resten av gjengen der. Jeg vil takke Time Out Management. Jeg vil takke Morten Moxnes og Svenna Hansen. Jeg vil takke mamma og pappa, og min store søster og beste venn, Linn Therese. Ja, så tusen takk for denne prisen. Det betyr ekstremt mye. Tusen takk.